I prosjektet Liten og ny i barnehagen så har vi nå publisert en artikkel som handler om små barns tilvenningsprosess til barnehagen. Vi har målt nivået av stresshormonet kortisol i barnas spytt flere ganger i løpet av de tre første månedene mens de har vært i barnehagen. Det var 113 ettåringer som deltok i studien. På de samme dagene som vi målt stressnivået til barna, så ba vi også foreldre og ansatte skrive notater om hvordan de vurderte tilvenningsprosessen. På den måten så kunne vi se om data fra foreldre og ansatte bidro til å gi forklaringer til barna sin stressutvikling, om alle parter rett og slett fortalte den samme historien. Kort fortalt så fant vi at barna opplever tilvenningsprosessen på en kurvilineær måte. Det betyr at de har en lett start med lavt stressnivå når foreldrene tar alt ansvar for dem og er sammen med dem i barnehagen. Deretter følger en stadig tøffere periode der stressnivået når et toppunkt den andre uka hvor barna er uten foreldre i barnehagen. Uka etter det så begynner stressnivået å gå ned igjen, og etter tre måneder så er stressnivået like lavt som det var ved starten når foreldrene var sammen med barna hele dagen. De to ukene stressnivået er på sitt høyeste, så beskriver de ansatte at de enda ikke kjenner barna like godt. Blant annet så sier de at det ikke er like lett for dem å forstå alle barna sine følelsesuttrykk. Ansatte beskriver også i disse ukene at barna sin trivsel utvikler seg gradvis, men at det er noen barn som de synes strever mer enn andre. Det virker egentlig imidlertid ikke som om ansatte fanger opp at uke to uten foreldre er spesielt krevende for barna. Men i disse ukene så beskriver foreldrene på sin side mange svært slitne barn hjemme om ettermiddagen, så det virker som om stressnivået i barnehagen kommer mer til uttrykk hjem enn mens de er i barnehagen. Trolig så er det sånn at barna er i en form for beredskap gjennom hele barnehagedagen, men så slipper de løs alle følelser når de kommer hjem i trygge omgivelser. Mange foreldre beskriver også at barna begynte å gråte med en gang de så dem ved henting, selv om ansatte fortalte at de har hatt det bra gjennom hele dagen. Etter tre måneder så er som sagt stressnivået lavt igjen, akkurat som det var i begynnelsen. Nå vurderer ansatte at de kjenner barna veldig godt, og at alle barna trives i barnehagen. Foreldre beskriver enkle bringesituasjoner om morgenen, og de beskriver også etter tre måneder langt mindre slitne barn hjem, og de vurderer nå at alle barna har funnet seg godt til rette. Så hva kan vi så lære av denne studien? Jo, utviklingen av barnas stressnivå og den historien som foreldre og ansatte forteller om tilvenninga, den henger svært godt sammen. De ser det samme. Når foreldre er med barna i barnehagen, så blir barna i liten grad stressa, og de kan utforske barnehagen i ro og mak. Flere tilvenningsdager med foreldre er derfor nyttig for små barn. Mange av disse barna i studien hadde også besøkt barnehagen mange ganger sammen med foreldrene sine på forhånd, og de dro tydeligvis stor nytte av det. I de første to ukene uten foreldre så må vi være forberedt på at det er tøffe uker for små barn, og at de viser det strevet først og fremst hjem på ettermiddagen. Det betyr at ansatte trenger god informasjon fra foreldre for å kunne se hvilket barn det er som faktisk trenger tettere støtte også i barnehagen. Ansatte bør være opptatt av å gi masse nærhet, tett oppfølging og ha rolige barnehagedager gjennom de her ukene. Full bemanningsnorm gjennom hele dagen ville selvfølgelig ha gjort det her veldig mye enklere. Foreldrene på sin side, de må være bevisst på hvor viktig de er for at barna skal få regulert seg ned etter en krevende dag i barnehagen. Da trenger de små barna tid og ro sammen med foreldrene sine. Men så er det jo sånn at barna slår seg gradvis til ro i barnehagen, og økning av barnas trivsel, det synes å henge nært sammen med et stadig lavere stressnivå fra og med den fjerde barnehageuka. Det betyr at ansatte og foreldre bør snakke mye sammen om hvordan de vurderer trivselen til barna, sånn at de så tidlig som mulig kan avdekke barn med manglende trivsel og barn som trenger mer støtte, både hjem og i barnehagen. Jeg vil også benytte anledningen nå til å takke foreldre og ansatte for alt det arbeidet som dere har lagt ned i skriving av logger og innhenting av spyttprøver i denne studien.